Da skal vi gå gjennom double unders med hopptau. Double unders er jo da hvor tauet går to ganger under beina for hvert hopp vi gjør. Så da er det viktig med en rytme som gjør at armene går litt raskere enn det beina gjør. En fin oppvarmingsøvelse er å gjøre single unders, så det er vanlig hopp med hopptau, og også løpende single unders, hvor vi hopper med ett bein om gangen. En øvelse for å lære seg double unders er å jobbe da med ulik rytme på armene og beina. Så er det øvelsen double unders. Da er det viktig å være rask med håndleddene, armene, og hoppe i jevn rytme hele veien.